Hei, og velkommen til Osteperler og mitt kjøkken. I dag har jeg funnet fram en norsk chipmodna ost, Munkeby fra Munkeby Maria Kloster utenfor Levanger I Trøndelag. Det en ganske ny ost, I den forstand at den ble første gang ysta I 2010. Og det har jo litt med at klosteret veldig nytt. Munkeby Maria Kloster jo en avdeling av, av et kloster I Frankrike, så litt forkortet så heter Abbaye de Cito. Det har et litt lengre navn. Som ligger sør for Dijon, altså I det nordlige Burgund. Levanger-området har rike, eller Trøndelag kanskje, har rike klostertradisjoner, og munkene på dette klosteret I Frankrike, de ville gjerne etablere et kloster I Levanger. Og det ligger vel sånn tilnærmet på samme plass som et tidligere kloster har. Lagt. Så, og på Abbaye de Cito I Frankrike så har de ysta ost I over 100 år. Og to av de brødrene som kom fra Frankrike til Norge, de hadde vært med på å ysta ost. Så akkurat det kunne de. Og de tog med seg resepten. Fra Frankrike og begynte å yste da denne her chipmodna osten som heter Munkeby. Melka får de fra to bønde, nabobønde, og det melk fra norsk rødt fe. Så det med chipmodning, det er jo det som britterne kaller stinkers. Det kan være litt forskjell på om man chitmoden eller rød chit. Altså det jo det samme, er det rød chit, så er rød chit bakterien i flertall. Og det gir en veldig sånn rød, gul, oransje farge på skorpa. Så det litt klissete, og så vil du kjenne at dufta sitter. Selve osten gjerne mild på smak, så det ikke alltid at smak og duft henger sammen. Så, og det viktig å merke seg, så man skal ikke bli skremt av en ost på dufta. Så de fleste chipmodne oster som dufter sterkt, de milde I smaken. Så den her da ysta av rå kumelk, til forskjell fra moderosten, da, for å si det sånn, I Frankrike, som blir ysta av termisert melk. Så den her altså rå. Det blir modnet I cirka 5 viker på granplank. Den blir snudd hver dag og vasket I saltvannsoppløsning. Og så det litt sånn matt lag her, og det melkesopp. Og de sper ut saltvannsoppløsninger sånn litt over tid for at da kan melkesoppen få vokse litt og redusere de chipveksten og fremme melkesoppen. Og melkesopp blir ofte brukt til å hemme litt vekst av chitt, og det blir brukt til å hemme vekst av hvitmugg på hvitmuggosten, altså brie og camembert og sånne. Så det veldig vanlig å bruke. De litt sånn matt overflate. Veldig fin konsistens, halvfast, halvmyk, halv hva du vil, litt sånn småhullete, det helt normalt. Skorpa kan du godt spise, ikke noe farlig med det. Den kan av og til være litt sånn sandete I smaken. Det her. Vart ikke så bra. Fantastisk, flott, rik smak, stor munnfylde for å si det sånn, sitter lenge, ren smak. Chipmodna ost enten en ost du liker eller ikke liker, det sjelden nok sånn greit nok.
Og hvis du, jeg synes at det kanskje noe av de mest spennende ostene som finnes, for det så stor smaksvariasjon og sånn. Og det her en særdeles vellykka ost. Det skal munkene på Munkeby ha. Skorpa kan av og til føles som det litt sånn fin sånn sandkorn på den, så du kjenner mellom tennene når du tygger. Det er helt greit, det er ikke farlig det. Hvis du må, så skjær bort skorpa da, men det er ikke noen grunn til det. Det sitter mye smak i den også. Så flott saltbalanse, rund, melk, mye smak i lite bitterstoff. Det kan det av og til være fra skorpa, men det er ikke det her. Fantastisk god ost, synes jeg. Det, ja. Og hva drikker du til det her? En god kopp te hvis du er der. Ordentlig te, svart te. Gjerne med melk. Hvis du som jeg vil ha vin til, så ville jeg valgt en hvit burgunder på chardonnay da, alternativt en chardonnay fra Jura, det ikke så langt unna. Ølentusiastene vil nok velge et klosterøl, klosterost, klosterøl. Så det er vel det. Sånn, til slutt, den finnes også i Frankrike, det selvsagt gjør den det, Arbeid i Sito heter den. Den er av og til tilgjengelig i Norge, så det kan jo være greit hvis du har mulighet for å kjøpe den, og kjøpe den her, og så kan du sammenligne og se om det er likt, eller om de har sine forskjellige særpreg. Så det er en sånn morsom øvelse.